Ja, vi kom fra andre siden, så gikk ikke det, men nå går det. Ja, det her var litt trangt, men det opp her. Stemmer. Det er språk bak her, da. Neida, det går da, her. Litt trangt, bare. Ja, men der kommer det til å flyte. Mer ta siden her, da. Speilet kommer til å legge seg inn, ja. Skal vi se. Ja, da. Der, ja. Det er ikke så fint, da. Åh, så går nærmere det. Jeg må opp med døra for å få flyttet av på jeg spiller, altså. Du får klare deg uten deg i litt av stund. Åja, ok, greit. Her reparerer vi på stedet. Ja, kom, der. Sånn, ja. Det er det som skjer på meg. Hei, hei. Like artig å sitte her bakhjul som å sitte fremme. Jeg satt bakhjul i sted, altså. Ja, det er mer som bakhjul. Jeg sitter bakhjul. Åja. Altså, jeg kan ha en gang for mye for tid. Du ser at dere ikke går hvis du er rett for ruta. Det er litt sånn på ditt, på Anders. Dette var vild! Takk for å si, gutta. Masse. Hverdagen. Hverdagen? Hva er det? Det er godt vi har vunnet, men det er myrlukta. Oppi her, da. Oppi her? Så, det så ut som det var noe sten, men det... Ja, men da hadde jeg sagt at det var testen for deg. Faen, det kommer jo trærne inn gjennom viljaen. Språkbruk foran der! Husk! Adina har sagt at det har vært huset på deg. Adina sier mye rart. Kjør på alt. Hør jeg, Adina! Vi leder oss her! Vi leder oss her! Vi leder oss her for å slippe! Vi slipper å sitte! Daram, darai, dai! Her er en fin liten søndagstur! Liten da! Hei! Hei! Hva er det vi skal legge på YouTube? Så blir det en kjøpte meg inn her! Det er fint, Martin! Hopp da! Kom igjen, kom igjen! Fullskritt, fullskritt! Kom igjen! Hopp, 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 hopp! Oi! Ned, ned, ned! Og så skal vi ta en... Altså må vi vaske bilen når vi er ferdig med å kjøre offroad, så må vi vaske bilen. Men du, skal vi ikke vaske opp bilen til det? Jeg vet ikke, jeg håper ikke. Åh, det er djupt, jeg! Den ruta hadde ikke kjørt. Nå har vi motorhavari. Nå vil jeg ikke noe mer. Nå må vi sitte her i sommer. Må jeg bare sette her når dammen er bort. Gjort seg en sånn stoppa nå, eller? Er det bra? Du har ikke funnet meg et ord, du må hoppe ut her. Å faen, og svinger du. Å shit.